Og så har vi lite historie. Oppi Namsos der er det så veldig uvant med folk med langt hår og sånn, så de sier med husmødrene til ungene sine at nå er dere snill, eller så kommer bruden så tar dere. Oi, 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 oi. Tusen takk for oss! Takk for oss!